Hei og velkommen til en ny vlogg. I dag er det søndag. Jeg er tidlig oppe, eller tidlig og tidlig, men klokken er 10:30. Jeg er på vei ut døren. Jeg skal på frokost slash lunsj med Marielle, som jeg var med på Singletown. Det er veldig sjeldent at jeg ser folk som bor i Oslo, bor i Tromsø. Så det er veldig kjekt at vi kan møtes når hun er her i Bergen. Håper det blir noe sånn reunion og sånn snart, når ting åpner opp. Men det har jo ikke blitt det på grunn av korona. Det er faktisk... Nå var det vi var med på Singletown. Det er 1,5 år siden. Mm. Det er faktisk 1,5 år siden vi var med på Singletown. Tiden flyr. Og så skal vi spise på Bergen Brunch, som er et av mine favorittsted. Hvis man skal ha frokost, lunsj og ikke sånn middag her i Bergen. Det er så kaldt ute, og jeg skal ta ride, så jeg har kledd meg godt. Lue, varm jakke. Jeg har til og med tatt med votter, fordi jeg blir så sinnssykt kald på hendene når jeg står på riden. Planen var egentlig å gå på Fløyen etter jeg hadde spist med en annen venninne. Men det var ikke like fint vær som vi trodde. Vi skulle bare gå på Fløyen om det var sol. Og det er det egentlig ikke. Det er overskyet. Så da tror jeg vi heller går på Sats. We've been talking for an hour. We just can't find the end. We won't understand each other. I wonder how it feels to fall asleep and love the one that's next to me. I don't know why I'm stuck around with you. I've been told I should go find myself again. You're taking my soul, everything I own, poison in my head. Hjemme igjen, det var veldig koselig også å se Marielle igjen. Vi skal prøve også å møtes litt oftere. Om det lar seg gjøre på grunn av korona, i hvert fall om vi befinner oss i samme by. Vi skal prøve å planlegge litt. Nå er jeg på vei ut døren for å gå på trening. Det blir ikke Fløyen, fordi det er ikke så fint vær. Så da blir det heller trening. Jeg har egentlig gangsperr i hele kroppen. Så vi får se. Jeg tror jeg skal gå på Møllen og så kanskje trene litt mage. Prøve å tøye litt ut, siden jeg tror faktisk ikke at kroppen min kommer til å klare styrke i dag. Det er helt sykt. Jeg har trent bein en dag denne uken, overkropp to ganger. Og det holder i massevis for min del. Skal jeg gå bort til trening, så da får jeg litt mer skritt. For en aktiv helg jeg har hatt. God morgen! Nå er det dagen etterpå. Det ble ikke så sykt mye mer vlogging i går etter trening. Jeg kom hjem, lagde taco, så på broen, hadde hjemmespa med en lang dusj og ansiktsmaske og hårkur. Jobbet litt, og så la jeg meg tidlig. Nå holder jeg på å pakke. Gjør sånn som jeg alltid pleier, at jeg tar sånn alt ut på bordet. Fordi at meg og Emil, vi skal på en liten staycation i natt. Så her ser dere, jeg har funnet fram litt klær som jeg skal ha med. Ringlighten, toalettsaker, munnbind, veldig viktig. Så jeg er egentlig nesten ferdig pakket. Jeg skal prøve å få plass til alt ned i denne lille kofferten her. Så nå er klokken 1, skal prøve også å være inne i byen til klokken 2. Prøvde også å fikse tidlig innsjekk, men jeg fikk bare opp en sånn melding om at de ikke kunne fikse noe før man kom der eventuelt. Men satser på at rommet er ledig en time før. Hvis ikke, så kan jeg bare sette meg på Joe in the Juice eller noe imens. Men tror at rommet er ledig. Det er sikkert ikke fullbooket hotell en random mandag i januar, med mindre man er sånn som meg, som alltid må ha noe kjekt å gjøre hvis det er en litt kjedelig måned. Sånn, da var jeg klar til å gå ut døren. Jeg skal faktisk ta bussen, siden et av mine nyttårsforsett er å være mer økonomisk, selv om det sikkert ikke virker sånn nå når jeg skal på hotell. Men bussen, det er bare ett busstopp, så da er det mye bedre å bare ta bussen enn å ta taxi. Så kofferten er med, og alt er pakket. Og jeg tror at sist gang jeg var på hotell, så styrtregnet det. Det var sånn tendenser til snøstorm, liksom. Men nå er det opplett og fint vær, så da kan jeg lett gå til bussen. Men jeg må gå nå, fordi jeg tror at bussen går om 5 minutter. Her ser dere rommet vårt. Veldig fint her. Sykt høyt under taket også. Lite fruktfat. Her ser dere rommet litt bedre. Jeg liker veldig godt stilen på dette hotellet, selv om det er litt sånn gammeldags. Og her er badet, som egentlig må være det fineste, synes jeg. Morgenkåpe, tøfler,
stort badekar. Her ser man utover Torgallmenningen. Og der borte er bryggen. Sånn, da har jeg kommet meg på plass. Tenkte å smake noe av dette. Ingebær. De var gode. Makaron. Makron er det vel? Ikke makaron. Makron. Sjokolade regner jeg med. Nam. Den er grønn. Kanskje pistasje. Wow! Den var overraskende god. En annen sjokolade. Jeg er alltid litt skeptisk på sånn konfekt. Karamell inni. Sikkert noen sånn jordbær eller noe inni denne. Og de som liker sånn gelé, fruktgelé inni sjokolade, dere sier jo det. Nei, karamell her også. Jeg skal faktisk en liten tur ut på butikken nå. Det er en Kiwi rett utenfor, så jeg skal kjøpe meg en energidrikk og kanskje bare noe sånn smått. En liten lunsj kanskje. Fordi Emil kommer jo ikke før i kveld. Nå er klokken 2:30. Jeg tror Emil kommer sånn 9, fordi at han er og spiller paddel nå. Han kjøpte jo sånn paddelrekord til jul. Eller kjøpte det. Han fikk penger til å kjøpe det selv til jul. Så han er jo helt obsesst med det. Jeg tror han skal spille det i sånn 1,5 timer. Og så skulle han også noe 7. Så rett etter han er ferdig med det 7, så kommer han hit. Så jeg tror at det blir sånn 9-10, så da blir det en sen middag i dag. Vi skal også spille inn en mukbang i kveld når vi først er her. Så den kommer rett etter denne videoen. Så frem til det så skal jeg bare være her på rommet. Jeg skal jobbe litt. Jeg skal spille inn et samarbeid, tenkte jeg. Bare slappe av og nyte. Det er så deilig å bare være i litt andre omgivelser enn hjemme i leiligheten. Jeg skal sikkert ta meg et bad, og så skal jeg prøve å stå opp tidlig i morgen. Ned og spise frokost. Vi har jo vært på dette hotellet en gang før, så det blir andre gang. Sist gang så hadde vi en sånn familiesuite med sånn 2 etasjer. Det var på Valentine's Day i fjor. Så det blir nok ikke noe hotell på Valentine's Day i år når vi er her i dag. Man kan liksom ikke unne seg hotell hver eneste måned. Litt me-time, det er så viktig. Jeg har med masse hudpleie, mange ansiktsmasker. Jeg vet at jeg sa at jeg hadde sånn spa-dag i går og hjemme, men det skal jeg søren meg ha i dag også. Der er Kiwi, og det andre hotellet som jeg liker veldig godt. Det er rett ved siden av. Hjemme fra butikken, nettopp ordnet håret mitt litt, og tatt på meg morgenkåpen. Det er så deilig. Jeg føler jeg har sagt det 1000 ganger nå, men jeg elsker å være på hotell. Nå skal jeg chille litt før jeg skal begynne å spille inn et samarbeid. Det er så koselig med julepynt. Skulle ønske de aldri tok det vekk. Der, det var faktisk veldig gøy også å ha en sånn utsikt som dette, der man liksom ser masse folk. Man kan bare sitte i vindueskarmen uten å kødde og bare se på det folk gjør. Nå hørte det seg ut som en creep, men uansett. Følte nettopp jeg var i New York, satt i vindueskarmen og så ut vinduet og var med i en musikkvideo. Ikke New York, litt annen utsikt her, men musikkvideo. Klokken 3, og det blir nok straks mørkt ute, men jeg føler det er lysere og lysere for hver dag som går. Noe som er så digg, jeg elsker vinteren, men denne vinteren, jeg har vært så sykt lite produktiv. Med en gang det har blitt mørkt, før så var jeg en sånn nattugle, eller hva det heter, som var bare sånn, gjorde alt om kvelden. Men sekunder, klokken bikker 4, det er mørkt ute, det eneste jeg har lyst til å gjøre er å ligge på sofaen. Jeg har liksom ikke lyst til å sove, eller at jeg blir sånn sykt trøtt, jeg blir bare sykt lite produktiv. At jeg føler at jeg må få gjort alt jeg skal på dagtid før det blir mørkt, og det synes jeg har vært litt slitsomt. Tok sommeren litt for gitt når det var lyst ute døgnet rundt. I Norge om sommeren, i hvert fall her i Bergen, så blir jo det nesten ikke mørkt ute. Det er sånn, hvis man drar på byen, og så er man på vei hjem fra byen, så er det soloppgang liksom. Sleng på meg en deilig skitmask. Jeg klarer nesten ikke å snakke da, men jeg brukte denne, som er en av mine favoritter. Den er veldig god. Jeg elsker skitmask. Jeg bruker det i hvert fall en gang i uken. Jeg synes det er så digg og deilig. Huden min føles bare så fuktig etterpå på en måte. Fin kveldsutsikt. Jeg trodde at jeg skulle være ganske bråket der når jeg så at hotellrommet var rett med bilveien. Det er det faktisk ikke i det hele tatt, noe som er veldig rart. Siden dette bygget er jo ganske gammelt, så har jeg regnet med at det var ganske lytt. Det er jo bare digg. Jeg liker jo når det er litt lyd. Det er derfor jeg har tatt på TV-en, selv om jeg ikke ser på TV. Man vil jo ikke ha sånn støy
Og det er det ikke i det hele tatt. Uff. Og veldig deilig seng. Hei, det er meg igjen. Jeg hadde jo chillet og tatt av meg sminken, lå i sengen og chillet med sheetmask, så på TV. Og så tenkte jeg, hvorfor ikke filme en sminkevideo? Så nå har jeg nettopp filmet en sminkevideo og vist hvordan jeg sminker meg sånn som dette. Dette er jo da altså min hverdagssminke, men jeg sitter jo og babler og bruker så lang tid. Så det får bli en egen video, men da vet dere i hvert fall det, dere som har spurt om sminkevideo. At det kommer vel, ja, kanskje neste uke. På YouTube-kanalen min. Det er veldig mange som har spurt om sminkevideo, så det var på tide. Veldig fin og enkel sminkelook. Hva er det for en giga? Jeg har tatt litt stemme, ja. Dette er jo det sykeste. Hvorfor tok du sånn på den? Jeg kan ha det. Ja, hvor mye mye er det som koster det? Ikke så mye, ja. Ja, hvor mye er det? Jeg sa jo til deg hva det koster. Ja, hvor mye ekstra var det? Det er ikke. Jo, det er 500-1000 kroner. Ja! Det er så mye du gjør det. Ja! Hvorfor gitter du det? Ok, se denne gigasumoen! Hva i satan? Vi har aldri fått en så stor sumo. Nå har Emil kommet med maten. Nam! Vi har bare bestilt det vi pleier, men vi fikk uansett en gigantisk pose. Den er liksom dobbelt så stor. Slaktet har kommet. Vi har nettopp spist. Dårlige vlogger som ikke filmet før. Så hva er klokken nå? Jeg vet ikke. What? Kvart på 12. Den er 12. 12? Ja. Nei, kvart på 12. Åja. Nå gikk Emil på do, sånn som alle gutter gjør etter de har spist, og så sitter det der en time. Klokken er faktisk 12 på kvelden. Vi tenkte å se en episode nå før vi legger oss, men det var faktisk frokost helt til klokken 11 i morgen. Så vi kan kanskje sove litt, ikke at jeg skal sove til klokken 11, men kanskje ta på alarm sånn 8. Så da går det fint å legge meg ett, fordi da får jeg 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 timer søvn. Er det flere som alltid teller hvor mange timer søvn de får? Og så får jeg panikk om jeg ikke får mer enn 7 timer. Men vi var jo her på Valentine's, det sa jo jeg, og de hadde helt sinnssykt god frokost. Da var jo det også korona, og likevel var det veldig god frokost, så jeg gleder meg helt sykt til frokosten i morgen. Jeg føler jeg har blitt sykt voksen, fordi at jeg sånn, når jeg legger meg, så gleder jeg meg til å stå, fordi at da kan jeg drikke kaffe. Det er psycho at det er sånn. Men jeg tror det er bare kaffen som jeg drikker hjemme, fordi at der har jeg sånn god vaniljemelk og vaniljesirup, og det er jo ikke det på hotell og sånn. Vi skal på en middag på lørdag med de som vi var på Geilo med på nyttårsaften. Vi er liksom tre par, og så skal nå på lørdag, så skal vi til et av de parene, så skal de lage forrett middag og drink til vi som kommer. Neste gang så er det vår tur, og så til slutt så er det det siste paret. Så det er faktisk veldig gøy, og ikke kreativt, det er jo bare en middag. Men det er jo skjenkestopp, ingenting er åpent, så at vi er en liten gjeng som samles til middag, og at alle liksom skal lage sin egen meny hver gang, det synes jeg er kjempekjekt. Nå fikk jeg en snapp om det var noe vi ikke likte. Nei, like alt. Bortført. Nummer 3 i Norge i dag. Det var den som gjorde det så sykt bra, Emil. Den som gjorde det så bra i hele verden. Hva er det? Hva? Vet du hva Hype House er? Nei. Det er fucking, det er de der med TikTokerne. Hva heter de? Det er Milio-jentene og... Jeg tror det er de der Addison Rae og sånn. Har de en TikTok-serie? Nå skal vi se serie og sove, så vi snakkes i morgen. Ser helt blå ut i dette lyset, men god morgen, klokken den er 10:30. Jeg har vært våken et par timer, vi sovnet ikke før sånn. Jeg tror klokken var sånn 3 når jeg sovnet, så jeg er ganske trøtt i dag. Vi har i tillegg sen utsjekk, så vi har ganske god tid her på rommet, noe som jeg synes er så digg. Jeg husker når jeg var yngre, så synes jeg det var så tidlig å sjekke ut klokken 12. Det er jo egentlig ikke så tidlig, men det er alltid digg også å ha litt ekstra tid. Noen er våken. Nå er Emil våken. Og det glemte jeg. Det kom faktisk noen inn på rommet her sånn 7:30. Vekket oss.
De trodde vi skulle stryke igjen, men de må sikkert ha gått til feil rom. Det var ikke oss. Klokken 7:30 i hvert fall, når vi la oss 2:30. Morning! Bergen! Er det bokseren din? Ja. Bare på gulvet, sant? Her er frokosten våres. Nam. Jeg var sikker på at frokosten stengte klokken 11, men den stengte visst 10. Det var 11 i helgene, men jeg er sikker på at jeg har fått en annen beskjed i resepsjonen. Men de var dødsnille, og så fant de liksom ting som var igjen. Så nå fikk vi et helt brett med masse mat. Så nå får vi god frokost selv om. Så de var faktisk sykt snille som gadd å stelle i stand frokost til oss. Sånn 40 minutter etter at det hadde stengt. Dette er veldig typisk oss, eller meg. Sånn, da er vi på. Ok, tenkte ikke på at du var på do. Ikke lag noen lyder. Nei, det jeg skulle si, det var at nå er vi egentlig klar for å dra hjem. Vi kom jo en time for sent til frokosten, men vi fikk fortsatt likevel en veldig god frokost. Jeg har kledd på meg, pakket sammen tingene, vi har slappet av litt, og nå skal vi dra hjem. Men det var veldig koselig å være her. Jeg følte ikke jeg fikk filmet så mye egentlig, fordi at vi spilte jo inn en mukbang og litt forskjellig, så kommer etter denne videoen, men vi har i hvert fall hatt det veldig koselig. Så nå skal vi hjem, og så skal vi storhandle. Siden i dag er det faktisk tirsdag, og så skal jeg møte en venninne litt senere i kveld. Vi skal gå tur, lage noe god mat. Hva er det? Presse? Hvordan i helvete kan du presse sånn på kamera? Jeg hadde aldri klart å sitte ut og bæsje. Men jeg har gjort min selv av Norge, så du ser på. Ja, men det kommer ikke med. Ja, men det visste ikke jeg det. Nei.